Resident Evil for mange den serien som introduserte dem til virkelige intens horror i spill. En creepy atmosfære med et lass av hjernedøde zombier som virkelig satt prikken over i'en når det gjelder survival. Mange vil nok si at serien har mistet seg selv til actionverden, da skrekken og gruen har mer eller mindre forduftet til å bytte mot enda cheesier plotlines og enda større våpen. Da det godt å se at Capcom saktens finner tilbake til sin mørke stil med Resident Evil Revelations 2. Spillet starter en god stund etter hendelsene i Revelations. Du spiller som Claire Redfield, søstra til han der snerken du spiller i det aller første Resident Evil, og venninna hennes, Moira. Du blir kidnappet av Bad Guy X for Y-grunn og våkner opp i et skummelt fengsel av et slag. Det masse skumle zombier, pøssel som må gjennomføres, og det har aldri vært et så stort fokus på samarbeid. Du skjønner, i forskjell fra forrige Revelations så bytter du her mellom begge karakterene med et enkelt tastetrykk, og det blir veldig tydelig for deg at sidekicken din lettere handicappet. Det å basere et helt spill på den verste gimmicken i Resident Evil 4, ja, det høres ut som en god idé. Det høres ut som en kjempegod idé. Det ikke nok ikke så ille. Der hvor Ashley Graham var bare i veien, så har sidekicken din en lommelykt. Med denne kan hun finne nyttige ting for deg, og til og med stønne fiendene dine for en liten periode med tid. Hun kan også være ditt pakkesel, som it's all good. Stemningen og usikkerheten til å ta og føle på i dette spillet. Zombiene kan dukke opp fra tilnærmet lik ingen steder til tider, og det et lydbilde her som veldig enkelt klarer å få deg i et dystert humør. Det var opp til flere ganger der jeg var både skvatt og var intenst nervøs over hva som skjulte seg i mørket, noe som et veldig hyggelig gjensyn. Raid mode også tilbake, og bedre enn noen gang før. En modus der du skyter deg gjennom forutsbestemt løype, der du kan finne våpen i kister spredt omkring mens du knerter alt du ser så du kan nå neste checkpoint. Det kan kjøpes ekstra figurer til denne modusen som DLC-er for ca. 15 kroner stykke, noe som virker ålreit. Fra et rent teknisk perspektiv så det riktig nok masse som ulmer med Revelations 2. Helt plutselige spikes i framerate, en lovet local co-op-modus som aldri var ment for Steam. Og så den pokkers musepekeren der alltid når du bruker en kontroller i menyer. Frameraten var så ille på starten at jeg var usikker på om jeg det hele tatt kom til å klare å spille det ordentlig. Men etter et lite stykke inn så bedret det seg betraktelig. Historien riktig nok god. Du føler generelt at det å overleve krever det lille ekstra, og det relativt pent å se på. Spillet blir utgitt i episoder, og den første episoden kan bli kjøpt på Steam for ca. 40 kroner, samt på Xbox og PS4. Likte du Revelations 1, så ville jeg absolutt gitt et forsøk. Men har du lyst til å nyte alle funksjoner, så råder jeg deg til å vente til spillet ferdig patchet og klart, i alle fall på Steam. Nok til å gjøre meg interessert og småhekta på raid mode, og hvis Capcom klarer å fikse alle småfeil, så kommer dette til å bli et godt stykke spill. Enn så lenge, så får det en veldig sterk treer.